Velkommen til Andeby og våre nebbete venner. Hver arbeidsdag så begynner jeg med bobleslupp. En av fordelene med å være i Andeby er det at hvis du mangler noe, så kan vi bare tegne din. Selv om det meste er lek og moro her i Andeby, så er det likevel hardt arbeid det å fortelle gode historier. Den gjengen som vi er nå i vårt lille produksjonsteam, der er det sånn at veldig raskt så får vi akkurat det samme bildet av hvilken type historie vi skal fortelle. I manuskriptet så vil alltid tekstforfatteren skrive en billedbeskrivelse til hva som skal skje i hver enkel rute. Og så sitter jeg da med dette manuset etterpå, med min røde blyant. Og så gjør jeg visse endringer, og så begynner jeg å skisse ut hele historien. Og det å få disse bildene til å fungere etter hverandre, det er nesten den største utfordringen. Vi pleier å se for oss en dør, hvor det står Karl Barks over døren, ok? Og så når du kommer gjennom den døren, og denne døren er smal, altså, da kan du da leke. Å bli bedt om å skrive Donald, det er som å bli invitert med til månen. Alle har sett månen, alle synes den er fin, man vet at det har vært folk der, men man tror jo ikke at man noen gang skal komme dit selv. Når Knut kom med ideen første gang, så sa jeg at ja, kjempefint, dette blir en bra 5 sider. Jeg sendte manuskriptet ut til det store og velsmurte Anne-maskineriet, og fikk det i retur med røde streker og beskjed om at jeg ikke skjønte hvem Donald er. Men heldigvis de andre redaktørene de kom inn og sa at nei, men gi Knut sjansen her til å utvikle dette. Og kvakke meg, så har jeg fått lov til å prøve igjen. De har klart å gjøre en annen forfatter av meg. Og så når da Knut begynner å fortelle historien, sant, så legger han inn forskjellige elementer hele tiden som gjør at leseren lurer på, hva skjer nå? Jeg har skrevet en historie hvor Donald må på ferie, men ikke har råd til å dra på ferie, så han later som han drar på ferie. Og det samme gjør nabo Jensen, så de begge har sagt til den andre at de er på ferie, og så gjemmer de seg i husene sine og sender hverandre MMS'er. Så får du med en gang masse spenning, sant? Den ene må unngå den andre, sant? Men det ender selvfølgelig da også i katastrofe, som det skal. Det at Donald skal bli irritert, det er kanskje en av de viktigste inspirasjonskildene våre. Jeg tror det eneste Donald ikke kan gjøre, det er å bli en rolig, sindig og fornuftig and på lang sikt. Han vil alltid gå på enhver oppgave med pågangsmot, med kreativitet, med full kraft, ikke sant? Og så kjører han nebbet rett i veggen, igjen og igjen. Og lærer han av det? Nei. Ja, vi er selvfølgelig kjempeglade i Donald, alle sammen. Den beste Donald-historien er enda ikke fortalt.